Hei og velkommen til Bertel og Sten Sarpsborg. Jeg heter Ole Kristian. I dag skal vi presentere en nyere brukbil vi har fått inn. En Mercedes E-klasse, en E200. En 2014-modell som har gått 22 000 km. Det som litt spesielt med bilen den utstyrt med Distronic. Som sjeldent I brukmarkedet. Det også en Avantgarde. Så den har både utvendig og innvendig. Den har et tøft eksteriør og interiør. Litt finere felger, 17 tommer. Og litt fine seter med delskinn og sånn. Bilen helt à jour med service. Og leveres med to sett hjul. For å nevne litt om utstyret, så har vi da LED Intelligent Light System, et utrolig godt utrolig god lys. Vi har parkeringssensorer foran og bak med parkeringsassistent. Det navigasjon. Blåtann til telefon. Mercedes E-klasse en veldig romslig bil. Det også et romslig bagasjerom på over 500 liter. Her på plass koffert og det som måtte til. Det også mulighet til å felle ned seteryggene for å få man skal laste. Vi leverer også bil med gummimatter og stoffmatter. Bilen helt à jour med service. Du har ny bilgaranti fram til 2019. Så kom inn og Bertel og Sten Sarpsborg. Vi tar bil I innbytte. Vi tilbyr finansiering. Og vi har gode forsikringsavtaler. Så hvem vet, kanskje denne flotte Mercedes E-klasse blir din nye bil.